Per Fugli, hvorfor går du alltid med sløyfe? Det er for å starte dagen med en seier. Ikke sant? Nederlagene kommer mot kveld. Stå opp, ut på badet, på med hvit skjorte og så knytte denne sløyfen. Og det er ikke mange i verden som kan det. Du skal være en håndverksmester. Det er veldig få i verden som kan det, og så gjør du det. Og så tenker du, Per, du er noe til kar. Men er du god? Gå ut i denne dag og vær litt stolt. Er du flink med hendene? Nei. Nei, men jeg tror det må være litt derfor. For jeg er en klossmajor, kløne, handicapper med hendene. Men akkurat det, denne, kanskje noe av det vanskeligste i verden. Det får jeg til hver morgen, og det gir meg noe å gå på utover dagen. Litt selvfølelse som faller mot kveld. Hvordan gjør du det? Nei, det er veldig hemmelig. Det er som en frimurerloge. Vi har ikke lov å røpe det. Da blir vi forfulgt. For det er kanskje mange som tror at du ikke knyter selv, men at du bare setter den på plass. Det er grusomme beskyldninger å komme med, Mats. Jeg trodde dette var et feel-good-program. Og så skal man bli hunset og hånet. Og stilte veggs. Og stilte veggs. men kan du vise meg hvordan du gjør det? Ok. Er du klar? Jeg er klar. Ikke sant? Du legger den rundt halsen sånn. Sånn. Og så begynner det. Følg med nå. Som et slips. Som et slips skal det være juling. Følg med nå. Følg med nå. Nå kommer virkelig den fornemme gåten. Er du klar? Hvor mange sånne har du? Nei, ikke mange. Ikke mange. 5, 6, 7. De ble jo litt slitt efter hvert, da. Men det har vært et lyspunkt i mitt liv å ha disse sløyfene og få det til. I 63 år har jeg sett sånn ut. Du tok det valget da du var 17? Mm. Det er veldig praktisk, da. Du slipper å liksom tenke, hva skal jeg ha på meg i dag, eller til denne anledningen der. Du bare tar på deg tvangsnevrosen din og slipper alle disse forferdelige valgene som dere andre jålekopper strever med. Hvilke farver passer sammen. Per, ja? Vi skal snakke om noe du kaller det siste tabu. Mm. Døden. Mm. Du har sagt at du i 2006 fikk tenning på døden. Hva betyr det? Nei, det er gåtefullt egentlig, fordi ikke sant, så mitt fag er jo sosialmedisin, som handler om altså samspillet mellom samfunn og helse, politikk og helse. Og jeg fikk liksom dette forskningsspørsmålet i hodet. Hva kommer det av at vi tåler døden så dårlig i det moderne Norge? Hvorfor fortrenger vi den? Legger den inn i fengselet for forbudte ord, inn i mørkerommet? Vil tør ikke se litt modig i øynene det eneste sikre etter at vi ble født? Du skal dø. Vi laver et slags kollektivt underslag av døden. Og det ble jeg veldig nysgjerrig på. Hva kan det komme av? Hva kan det fortelle om menneskesyn, verdier i Norge nå? Dette at vi holder oss med det siste tabu. Gjemmer døden bort. Men hvorfor skal jeg danse med døden? Nei, Mats. Trenger jeg det? Nei, du trenger det ikke. Men jeg innbiller meg ved å inngå et ærligere samliv. At du skal dø. Kanskje det kan hjelpe Per, Mats, til å forsterke livet mens vi har det. Kanskje det. Altså, at jeg får et bedre liv? Jeg tror det. Altså, hvis vi kan stille oss mot til, ikke 3 ganger daglig fra pokker, men av og til,
gang i år eller to, gå inn i et fredsrom, minne meg selv på, du og minne Mats på, du skal dø. Kanskje det kan hjelpe oss til å leve litt mer vesentlig. Tenk at, ja, men hvorfor står jeg da og spinner i denne konflikten? Hvorfor sløser jeg meg bort på disse bagatellene? Hvorfor står jeg i denne tomme rutinen? Altså, kanskje det min memento mori, gammelt romersk uttrykk, husk du skal dø, kanskje det kan hjelpe oss til å gjøre noen livsvalg som gir livet mer vekt og kraft. Og du skrev boken «Døden skal vi danse». Mm-hmm. Og midt i den skrivingen så kom datoen 16. juli 2009. Mm-hmm. Jeg vet at du husker den datoen godt. Mm-hmm. Fortell om den dagen. Ja, altså jeg hadde jo... Det er helt riktig. I 2006 jeg begynte å arbeide med denne boka, som skulle prøve å hjelpe både meg selv og andre til å forstå hvorfor tåler vi døden så dårlig. Og neste spørsmål, kanskje et modigere samliv med at du skal dø kan forbedre, forsterke livet. 2, 3, 4 år leste, samlet notater, tenkte, begynte å skrive, dro på en oppdagelsesreise i Afrika, gjennom 7 land, over floder og fjell, ørkener og jungler, for å spionere på hvordan menneskene lever med døden i andre samfunn enn vårt. Når på denne reisen i Afrika, 4 måneder, så begynte jeg å blø. Hvor? Fra tarmen. Blod og slim i avføringen. Mer og mer. Men så kom jeg hjem, og dette fortsatte. Og da skjønte jeg jo, herregud, du må gå til lege og få undersøkt. Og nettopp da, 16. juli, så var jeg var på ferie på Jæren, hvor vi har en hytte. Stavanger Universitetssykehus. Flink kirurg. Kikkert opp i rumpa og inn gjennom tykktarmen. Plutselig stopper denne kikkerten, fordi det er for trangt. Jeg sier au, for det gjør vondt. Det gjør jævla vondt. Og så sier kirurgen, det er fordi skopet eller kikkerten da stopper mot en stor svulst. Diger kreftsvulst i tykktarmen. Hold på å stenge igjen tarmen. Hvordan reagerte du da? Nei, altså du blir... Det er underlig. For det første så blir du litt lam i hjernen. Du blir litt paralysert på en måte. I hvert fall jeg. Og så går du litt på autopilot, fordi jeg husker det første jeg gjorde når jeg fikk på meg buksa, det var å gå ned i sykehuskiosken og kjøpe softis. Det er jeg så glad i. Som er så sulten. Fordi du må faste før disse undersøkelsene. Du får ikke lov å spise på et døgn eller noe. Vidunderlig softis. Gråte? Ja. På vei hjem. På vei hjem. Vi bodde i denne hytta vår bare. Jeg, kjæresten min, Charlotte, var der. På vei hjem husker jeg stoppet og plukket blåklokker. Grein, blåklokker med tårer på. Det er vel... Det er en underlig stemning du kommer i ved en sånn... Fordi, ikke sant, altså, stor kreftsvulst i tykktarmen. Spredning til lungen. Og det er 5 år siden, men jeg var jo veldig sikker på der og da at jeg kom til å dø ganske fort. Kanskje ganske jævlig også. Men... Hvordan er din fysiske status nå? Jeg har godt nytt. Altså, ikke evig liv. Men, så jeg hadde siste operasjon i februar, og så kontroll nettopp nå i forrige uke. Med billeddiagnoser av hele PER. Lunger og lever og... tarmer og skelett og
Og det eneste vi spøker med legen min og jeg, det at jeg ikke har undersøkt hjernen. Så den vi litt usikre på. Men ellers, alle organer i forrige uke, ingen kreft å se. Og det er gladmelding. Det er gull. Det betyr ikke at Per er frisk. Det vil si Gud vet, som et bitte, bitte lite vidunderlig håp. Det kan hende, men i alle fall betyr det et godt friminutt. Nam, nam. Ingen spor av kreft? Nei. Hvorfor kan vi ikke si at du da er frisk? Nei, rett og slett fordi at jeg ikke hører, ikke sant, hvert år nå i 5 år, så har det dukket opp nye små ansamlinger av kreftceller som har vokst, og som disse flinke knivlegene har kunnet operere bort. Flott. Men altså gitt den historien nesten som en naturlov, så har det kommet nye kreftsvulster i lungen hvert år. Du har hatt friminutt. Ikke sant? Men høyst sannsynlig så vil jo dette, det, veldig sannsynlig så ligger det fortsatt kreftceller på lur, og de begynner å dele seg. Dette vil komme tilbake. Det er det sånn 80-90% sannsynlighet for, men altså samtidig så blir du jo jævla glad for at nå har jeg hatt 6 måneder, kanskje kommer det nye måneder, kanskje kommer det et nytt år. Og godt nok. Hvor lange friminutt har du hatt tidligere? Nei, de har ikke vært så lange, fordi det har vært en måned eller to eller noe. Men så har det dukket opp små, litt snille. For kreftsvulster er jo veldig forskjellige. Noen er sinte, eksploderer nesten. Kan drepe et menneske på en måned eller to. Mens andre, sånn som mine, har vært rimelig snille, milde, vokser sent. Og må nå en viss størrelse for at kirurgene kan gå inn og få tak i dem uten å stjele for mye lungevev. Og det betyr at innimellom så har jeg jo måttet gå som et slags vekstmedium for mine egne kreftceller i påvente av at svulten skal bli operabel. Da kan det jo spre seg i mellomtiden. Så det har ikke vært noe lystspill. Er det ikke naturlig å si at helsevesenet har mislykkes hvis du dør av kreft? Nei. Nei. Hjelp. Nei. Himmel og hav. Det... Men tror du ikke det er mange som tenker sånn? Jo, nei, ja, men hjelp. Da må vi oppdra hverandre på ny. For det er jo en avsindig kortslutning å si at helsevesenet har mislykket hvis Per dør av kreft. Mats, vi dør hele gjengen. Hele gjengen. Altså, hvor mange er det som ser på deg eller meg nå? Kanskje noen 100 000. Noen 100 000. Hvor gamle er de? 75% av dem er under 40 år. De er under 40 år. Bra folk. De fleste friske. De fleste i form. De fleste midt i eller i en kraftfull fase av livet. Hipp hurra. Men de må vite likevel at om 60 år så er alle disse 200-300 000 60-70 år alle er døde. Hver eneste en er borte. Er ikke på jorda mer. Sånn er det. Og dette kan ikke helsevesenet stoppe. Dette er naturlover, eller gudslover, ikke vet jeg. Og så må ikke mennesket bli så stormannsgalt at det tenker som så at døden er en sykehustabbe. Døden er et rettighetsbrudd. Da må vi klage. Ikke sant? Vi dør. Og så har vi heldigvis, vi bor på et sølvfat i verden, må folde hendene hver dag, takke oljen i Nordsjøen, takke velferdsstaten, takke dyktige leger, for at vi kanskje har verdens beste helsetjeneste, som kan gjøre at vi lever lenger enn de fleste andre steder i verden, og med mindre lidelse ved sykdom og mot død enn andre steder i verden. Vi er takknemlige som faen, i stedet for å si, oi, nå har sykehuset gjort noe galt igjen, han døde. Kan du fortelle hvordan folk rundt deg
forholdt seg til en frisk Per i forhold til en syk Per? Ja, det en fin nysgjerrighet du kommer med der, for det tror jeg de nesten alle som brått blir alvorlig syke vil kjenne seg igjen i min erfaring. Og den at, ikke sant, jeg har nevnt allerede, når du blir brått syk, får beskjed, kreftende spredning, skal kanskje snart dø, du blir redd som faen. Du blir redd, du får sprekker i selvbildet ditt, du skjelver på en måte i knoklene, du blir utrygg på jeget ditt, hvem du, hvordan skal det gå, bærekraften din, du blir redd. Det du lengter etter da, Mats, det at du lengter etter at menneskene skal møte deg som den du at de har vært den samme. Du lengter etter trygghet. Men det du opplever i den første tida efter folk får greie på all right, Per nå, kreft med spredning skal kanskje snart dø, plutselig blir du møtt på en annen måte. Du blir møtt, du blir flyttet fra originalen Per til en slags klisjé, standard, kreftpasient med spredning skal snart dø. Så folk møter deg nå plutselig som diagnosen din, som sykdommen i stedet for som den originale personen. De kommer bort, ser på deg alt for lenge. Litt sånn røntgenblikk. Ta deg i hånden, holder den for lenge. Kunstig. Snakker til deg med litt sånn mild fløyelstemme, sånn som prestene har. Jeg likte det så dårlig. Men folk synes jo synd på deg. Ja, ja, men det ikke noe kjekt det. Du. Men altså, jeg anklager... Er det ikke naturlig det da? Jo, og jeg anklager ikke folk. Det ikke lett. Men jeg bare sier, og jeg tror det gjelder veldig mange farlige syke, at det de lengter efter, det som gir dem trygghet, det blir møtt som seg på samme måte. Gi dem juling. Kjeft på dem. Bli sint. Kjeft. Vær normal. Kjeft på de syke. Kjeft på de syke. Slå dem litt av og til. Du har jo hatt lett for å provosere folk. Det var sånn du kom inn i offentligheten, lenge før du ble syk. Hvordan er det nå? Hvordan, har du lett for å provosere folk nå? Nei, jeg vet ikke, Mats. Altså, jeg har jo alltid vært jævla glad i skarp og frisk debatt. Mm. Ikke for å provosere, ikke for å være en kranglefant, som noen tror, men fordi at klar og frisk debatt er med på det er med på, tror jeg, å vitalisere politikken og forbedre samfunnet, i motsetning til om vi hele tiden bare holder oss med kommunikasjonsrådgiver og pakker standpunkter inn i bommel og tåke for ikke å provosere noen. Jeg tror altså klar og vital debatt er selve, det er demokratiets vitamin. Det trenger vi. Og det har vært plagsomt i disse 5 årene, at det er nok noen som tenker, ja, nei, men faen, han stakker, han skal jo snart dø, og folk synes synd på ham, vi kan ikke gi han en på tygga lenger. Hva? Det er ganske uhyggelig å bli på en måte kuttet ballene av som debattant. Føler du at ballene dine er kuttet av som debattant? Ja, men bare som debattant da. Det er også plusser. Det er også lyspunkter ved sykdommen. Og i anfall i alle fall, så kan sykdommen rett og slett være med på å forsterke noe av det du er gladest i verden. For eksempel kjærligheten. For eksempel båndene til de du er glad i. Barn, barn, barn. Få nære venner. Sykdom kan også bringe deg på spor av Gud og få noen heldige folk helt frem. Det er jo et eventyr. Er du på spor av Gud, som følge av at du ble syk? Ja, jeg vet ikke om det er litt forfengelig å si på sporet, men altså, jeg har jo vært på leita, uten å finne. Men det tror jeg er veldig
vanlig og menneskelig at når du blir alvorlig syk og er i dødens zone, innimellom at du da får en ny nysgjerrighet på det hellige. Og prøver å komme sånn som det står i en sang nærmere deg, min Gud. Hva tenker du om et liv etter døden nå? Jeg tenker, fordi igjen, altså der også, kanskje da. Fordi før, ikke sånn før jeg ble syk, så tenkte jeg som vanlig i dette gudløse sosialdemokratiet vårt, du dør. Du blir støv. Resten er tomhet. Ferdig med det. Ikke noe hokus pokus. Men etter at jeg ble syk, så har jeg absolutt forlatt det med to streker under, at dette er sannheten. Du dør. Støv. Tomhet. Slutt. Men altså, jeg har ikke kommet til himmelen heller. Altså, jeg tror ikke på himmelen. Jeg prøver så godt jeg kan å finne en Gud. Men det skal bli spennende å se. Undring. Spørsmålstegn i stedet for utropstegn etter støv og tomhet. Spørsmålstegn. Nysgjerrig. Kanskje. Et håp? Ja, det kan, ja. Et håp, ja, ja, ja. Et spørsmålstegn, kanskje til og med et håp. Per, hva er det du ønsker deg aller mest i den situasjonen du er i nå? Jeg vet ikke riktig annet enn at altså, jeg er først og fremst utrolig glad, takknemlig, for at det aller meste i min ønskekonsert, det er på en måte spilt. Altså, jeg ønsker meg jo veldig å få vare en stund til i den formen jeg er i. Kunne være på, om ikke krigsstien, så i alle fall fortsatt holde på med det jeg alltid har vært glad i. Prøve å bevege dette samfunnet en millimeter i den retningen jeg tror på. Det du ikke ønsker, det du gruer deg som en hund til, det du våkner om av og til i skrekk, det er jo å dø på en jævlig måte. Altså, jeg tror ikke jeg har på en måte vendt meg til gjennom disse 5 årene at du skal dø. Men det som alltid ligger der på lur og skremmer deg, det er jo å dø. Altså, det som skjer før kroppen forvitrer. Du blir gul, hul, kvalme, smerte. Eksistensiell strid. Så hvis du tenker litt på det med hva du ønsker deg, så skulle du ønske meg at jeg kunne få dø på en så lite jævlig måte som mulig, da. Per Fugli, tusen takk for praten. Takk selv.